President, det med en viss ærefrykt en tilnærmer seg denne debatten mellom Møre- og Romsdalsbenken og Trøndelag. Men da kan det være greit med en stemme kanskje litt utenfra, president. Selv om ikke jeg fra Møre og Romsdal, så har jeg også vært med dit på denne komitéreisen som mange har snakket om. Og det har ikke vært noe mangel på bekymringer fra benken i dag, bortsett fra hvordan det går i fotballen. Og det var heller ingen mangel på bekymringer da vi møtte verftsindustrien og leverandørindustrien i Møre og Romsdal her i begynnelsen av forrige uke. Det som undrer meg litt, president, når jeg lytter til både statsråden, men også andre talerne fra regjeringspartiene. Man snakker som om verftsindustrien i den moderne verden bare å bygge båter, at vi kan telle opp ordrenumrene på hvor mange båter som bygget. Slik det jo ikke. Verftsindustrien jo betydelige leverandører til olje- og gassindustrien. Og i disse dager så bør det jo ikke være usagt at riktignok kan vi som politikere gjøre noe med markedet, men det gjør ikke noe å sende noen tanker til det som foregår rundt Lofoten, Vesterålen, for det nemlig det næringen venter på. Ikke at områdene åpnes over natten, men at man i hvert fall kan få tatt en avgjørelse. Og jeg tror faktisk, president, selv om den blir negativ, jeg tror det viktig at man bestemmer seg, for at næringslivet slik at de trenger avgjørelser. Og hvis de da har en regjering som sier at nei, vi skal ikke gjøre noe med dette, vi skal ikke øke aktiviteten der, vel, så forholder de seg på et annet vis og prøver å finne andre marked. Et annet innspill som vi fikk dette med å ta vare på kompetansen. Det vel det som representanten Botten kaller holde hjula i gang på en fremtidsrettet måte. Og da det viktig at dette ikke bare skjer på de tradisjonelle måtene gjennom Nav, gjennom støttetiltak, men at man stoler på bedriftene og gir de bedre muligheter på nye måter til å holde sin egen kompetanse i gang. Som mange sa oppe i Møre og Romsdal, vi har ikke tenkt å stjele noen ting fra staten, men la oss få muligheten til å gjøre dette selv. Og så må jeg jo si, president, at når jeg fortsatt hører innlegg om norsk næringslivs fremtid, farvet av at det spekulasjonsøkonomien i Amerika, hvor det måtte være, som fortsatt ruger over dette, så må jeg si at la oss tenke fremover, president. For det gjør næringslivet, og det bør politikerne gjøre. Og jeg må si at det store forventninger til statsråden. Det som skal komme derfra omtales nå i mange miljøer som Giske-planen. Og det må være bra å få forventede planer oppkalt etter seg, men leveringstiden nærmer seg. Og nettopp derfor, og det var en av grunnene til at jeg tok ordet, president, for å minne, ikke fordi at ikke statsråden vet om det, men for å minne statsråden på at leveringstiden, første del, altså revidert budsjett, nærmer seg. Mange av de som har deltatt i de strategiske råd, føler absolutt at de blir hørt, men de føler at foreløpig har ikke noe skjedd. Det betyr at man akkumulerer en leveranse som må inneholde noe som gir optimisme til næringen, ikke minst i det som en samlet Møre og Romsdalsbenk i dag har gitt sterkt uttrykk for at de bekymret for og opptatt av. Takk, president.